riktig elegans i sekken. Han begynte med hasj i 12-13-årsalderen. Relativt lett tilgjengelig. I dag går han på heroin. Med motgiften naloxon i sekken er 33-åringen alltid forberedt på en overdose. Å bruke den her er relativt enkelt. Akkurat samme måte som du tar den nesesprayen, skal du ta av tuppen her, og så er det bare å sette den inn i nesen sånn, og så trykker du inn stempelet der. Sprayen har hjulpet både andre og ham selv. Jeg har jo våknet på intensiven hver gang, så det har vært close call. Når vi går oppsøkende, så deler vi ut sånne poser. I dag er det verdens overdosedag. Hos Foreningen for human narkotikapolitikk jobber de på flere måter for å hindre overdoser. Når inni denne posen så er det én strip. Så legger vi stripsen ned i løsningen i 15 sekunder. Og teste om stoffet inneholder fentanyl kan være avgjørende. En ørliten dose med fentanyl kan faktisk forårsake dødelig overdose. Så det å avdekke om noen ting inneholder fentanyl, det kan jo redde livet ditt. Tidligere var det heroin som førte til flest overdoser og død. Nå står sterke reseptbelagte legemidler for 80% av overdosedødsfallene. De som dør av reseptbelagte smertestillende er typisk kvinne 55, og som har andre symptomer etter nakke, skade, muskel-skjelettplager, som har kommet inn og fått medisinsk behandling, og så er blitt avhengig. Så det er det som gjør at vi må dreie forebyggingen nå, fordi at vi ser at den gruppen vi står overfor nå er en helt annen enn den typiske overdosen på heroin. I fjor døde 321 mennesker av overdoser her i landet. Chris er glad han ikke er en del av statistikken. Hadde ikke vært for det initiativet at de oppsøker og deler det ut, så tror jeg mest sannsynlig ikke hadde vært i livet nå.